President, Høyres kulturpolitikk handler om å gi den enkelte av oss det best mulige utgangspunkt for å utvikle det beste i oss selv til styrke eller til glede for de fellesskap vi går gjennom i livet. Det handler om å se livet som en sammenhengende dannelsesprosess, der vi beveger oss fra epoke til epoke, og hvor vi vil styrke vårt eget utgangspunkt. Det handler om en kulturpolitikk som bygger nedenifra. Det handler om en kulturpolitikk som vil satse på den innsats hver og enkelt av oss har å gi. Det handler, og derfor satser vi på det frie feltet, eller vi ønsker å styrke det. Vi ønsker å styrke entreprenørskapet i kulturlivet, mulighetene for å bygge egne prosjekter på tvers av sjangere eller i egen sjanger. Vi ønsker en bredde i finansieringskilder som kan styrke det mangfoldet vi trenger for å ha et rikt og dynamisk kulturliv. Vi er skeptiske til maktkonsentrasjon og sentralisering. Vi er skeptiske i den sammenheng til å se den utviklingen som vi har hatt i denne regjeringens periode, som har gått i retning av stadig færre og større administrerende institusjoner. Det kan være kulturråd, det kan være Filmens hus, det kan være Nasjonalbiblioteket. I og for seg også enkelttiltak som er fantastisk flott å få til, Dansens hus, men som også har en sentraliserende rolle hvis man ser på dette i en helhet. Vi ønsker å utløse muligheter uansett bakgrunn, altså sosial bakgrunn, etnisk bakgrunn eller geografisk tilhørighet. Dette handler om hvordan vi som mennesker deltar i de daglige fellesskap, fra familie til jobb, til aktivt kulturliv for den sakens skyld. En viktig slik arena er frivillighetens mange rom. Og vi er opptatt av at frivilligheten skal ha gode vekstvilkår, og at frivilligheten skal gis mulighet for vekst, også i et samfunn hvor tidsklemma gjør seg gjeldende for mange av oss. Vi har hatt mange saker rundt frivillighet og diskutert det ved mange korsveier, og ved denne budsjettdebatten velger jeg ikke å legge så stor vekt på det tidsmessig, bare understreke det som er hovedpunktene fra Høyres side, nemlig en frivillig sektor hvor vi ikke ser på frivilligheten som et instrument, men som kan utvikle seg som et fritt sivilt samfunn. Vi ønsker en avbyråkratisering. Vi mener at det er grunn til å få opp farten når det gjelder frivillighetsregisteret, når det gjelder å sørge for at også de små organisasjonene har en lett inngang til de goder og de muligheter vi ønsker å koble opp mot frivillighetsregisteret. Vi ønsker en mer offensiv momspolitikk. Vi ønsker at momsrefusjonsordningen skal være uten tak, altså en overslagsbevilgning. Men når ordningen er som den er, så velger vi i år å styrke momsen i forhold til idrettsanlegg med kompensasjonsrammen med 50 millioner kroner. Det henger sammen med mange innspill vi får fra idrettsanleggsutbyggere landet over, der frivilligheten har et stort ugjort potensiale, men der momsrefusjonsordningen eller momsordningene blir stående i veien. Høyre mener at det er viktig å bruke penger på kultur. Sånn sett så er det et punkt hvor vi nok skiller oss fra Fremskrittspartiet ganske fundamentalt. I et vestlig velferdssamfunn som vårt vil folk etterspørre en bredere ramme i forhold til de innspill og de inspirasjonskilder man ønsker, enn det markedet vil kunne gi. Det er ikke spesielt for vårt samfunn, det er nok mer spesielt eller mer tydelig i den type samfunn vi lever i. Vi skal jo i fremtiden leve av vår kreativitet, vår evne til å skape nye ideer, vår evne til rask omstilling. Vi skal som mennesker bruke mange av de kvaliteter og de kompetanseområder som kulturlivet er bærer av. Da er det viktig at vi har et kulturliv som også gir et lite marked, en liten kultur som det norske, gode rammer og et godt vekstmulighet for innbyggerne som bor her,
og det tror jeg vi skal glede oss over at vi faktisk har i Norge. Men det allikevel viktig å være oppmerksom på noen ting som kunne være bedre, og da kommer jeg til Kulturrådet. Som jeg sa innledningsvis, så det dessverre min oppfatning av Høyres holdning at vi under denne regjeringen har sett ganske sterke føringer i forhold til maktkonsentrerende grep. Et av de viktigste Kulturrådet. Man har altså samlet mer makt i Kulturrådet. Man ser at regjeringen legger område etter område inn under rådets forvaltning. Man har satt inn et mindre råd, og man legger mer skjønnsansvar over i rådet gjennom en faglig forankring av rådsmedlemmene. Vi mener at det vi har sett av dette så langt, ikke tegner særlig bra. Vi redd for at Kulturrådet i enda sterkere grad enn det vi så før, vil bli et panel smaksdommere i forhold til herskende retninger for hvordan man i kulturlivets debatter definerer den gode kunst, så å si, eller den kvalitativt gode kunst. Det en veldig farlig utvikling som vi synes å styrke seg. Så til det som var mitt spørsmål i replikkordskiftet med representanten Juel. Da tok jeg opp spørsmålet om hvordan styringsdialogen, det et ord jeg litt usikker på om jeg liker, men i alle fall vi bruker det til så lenge, styringsdialogen mellom regjering og storting skal være når det gjelder Kulturrådet. Da har vi denne budsjettprosessen sett at regjeringspartiene i Stortinget har satt i gang en formidabel ryddesjau mellom postene 74 og 78, altså de som skal ligge under Kulturrådets forvaltning, og det som blir oppfattet som faste poster på statsbudsjettet. Det regner jeg med henger sammen med en nokså massiv tilbakemelding fra kulturlivets aktører, som misbilliget og skulle underlegges Kulturrådets skjønn. Ikke et spesielt godt signal i og for seg, også i forhold til spørsmålet om hvordan Kulturrådet oppfattes. Jeg undres, på hva som egentlig rammene for Kulturrådet. For i det ene øyeblikket i merknadene så sies det at her skal det gis mer makt og mer skjønn, og her skal man styre og skalte og valte. I neste øyeblikk så sier man at nei, Stortinget skal fortsatt kunne plassere poster, man skal fortsatt kunne gripe inn i hvordan Kulturrådet styres. Og ser man da på dette, så har man altså flyttet for det første en god del poster ut av 74-posten. Man la inn Katta figurteater direkte inn i post 55. Når begynte vi med det? Jeg kan ikke huske at vi har gjort det. For meg det å overstyre den fordeling Kulturrådet gjør under postene 55 og 56. Riktignok la vi også inn Dokkhuset Scene på post 56, men det fulgte da penger med, i den forstand at vi forsynte oss av statsrådens disposisjonspost for å betale den moroa. Mens regjeringspartiene, de la glatt inn Dokkhuset Scene på 74-posten uten å ta med et eneste øre fra 5- eller 56-posten som det kom. Altså, man dyttet noe inn som kom til å fortrenge noe annet. La meg ikke bruke tid på å grave dypere i dette, men dette rett og slett et rot som det må ryddes opp i, og hvor det kreves helt andre holdepunkter, rett og slett. Avslutningsvis har jeg lyst til å plukke opp de utfordringene som statsråd Huitfeldt har tatt opp i den siste tiden. Huitfeldt har pekt på viktigheten av å bringe nye grupper inn i kulturlivets folder, eller inn på kulturlivets arenaer. Og jeg har skjønt at det vil kanskje bli hennes merkevare fremover, å se på hvordan nye grupper skal slippe til innenfor kulturlivet. Et grunnleggende debatt da blir i hvilken grad vi skal legge oss på store, brede løsninger, eller i hvilken grad vi skal nærme oss veldig målrettede tiltak, altså i hvilken grad man skal styre. Jeg håper at vi i løpet av denne debatten skal kunne gå lenger inn i denne problemstillingen, og jeg kommer til å utfordre statsråden på nettopp dette. Og jeg kommer til å utfordre statsråden i senere innlegg også på hvilken styringsdialog hun har tenkt på i forhold til alle de som mottar tildelingsbrev fra departementet når det gjelder akkurat disse problemstillingene. I hvilken grad får vi repetisjon av mangfoldsårets pekefinger fra herr Giske,
eller i hvilken grad vil dette bli et tema kulturinstitusjonene må finne ut av selv? Og jeg gir meg med dette og kommer tilbake til disse spørsmålene. Har representanten lyst til å ta opp noen forslag? Ja, en rekke forslag. Jeg vil for det første ta opp de forslag som Høyre er med i. I tillegg til det så vil jeg annonsere at Høyre vil også støtte Venstres forslag nummer 35, 37, 38 og 39, og vi støtter også regjeringspartienes forslag til nummer 34 i den forstand at vi kommer til å stemme for budsjettrammen. Og måten å gjøre det på har jeg skjønt må være da å også støtte det fremlagte forslaget fra regjeringspartiene. Nummer 34. Representanten har tatt opp de forslag han refererte til, og også avgitt en stemmeforklaring. Vi går til replikkordskiftet. Det er fint hvis representanten stopper når det er replikkordskifte. Du har fått en replikk fra representanten Kåre Simensen. Se det. Så skal jeg da svare etter fattigevne. Ja. Det er presidenten glad for. President, jeg registrerer at de blå vennene her på Stortinget ønsker å gjøre store innhugg i det norske medielandskapet. FrP kutter 150 millioner kroner i pressestøtten, og dere i Høyre ligger som en god nummer 2 ved bare å kutte 100 millioner. Kuttet tenkes gjort ved å sette et tak for tildelingen. Og mitt spørsmål blir da todelt. Hvordan skal dette taket bygges? Og hvilke aviser i det norske medielandskapet vil lide en brå avisdød etter 2013 hvis dere kommer til makta sammen med deres blå venner fra FrP? Representanten Thommessen til svar. Nå er det nok slik at før vi kommer til 2013 så må regjeringen ha gjort noe med mediepolitikken sin, og jeg venter med spenning på Slettholm-utvalgets utredning som er annonsert innen ikke veldig lenge, går ut ifra. Det utvalget vil komme til å gi oss, håper jeg, et grunnlag for en nokså grunnleggende gjennomgang av alle virkemidlene i mediepolitikken. Høyre har alltid vært skeptisk til produksjonstilskuddet til avisene, fordi det skaper, etter vår oppfatning, direkte tilskudd skaper et avhengighetsforhold mellom stat og mediebedrift, som vi ikke synes er bra. Det vi i tillegg har sett til gjennom årene er jo at produksjonstilskuddet ikke har fungert særlig godt. Realiteten er jo at da dette ble innført på slutten av 60-tallet, så var det stort sett 2 aviser i alle småbyer i Norge. Og det var nummer 2-avisene man ønsket å støtte gjennom pressestøtten. I dag er det, tror jeg, 8 utgiversteder i Norge som har 2 aviser, altså har denne ordningen ikke fungert. Høyre tror derfor vi må finne bedre løsninger og tillater oss å stryke i år, som vi har gjort i mange, mange år før. Neste replikant er representanten Gina Knudsen Barstad. President, mitt anliggende er også mediepolitikk. Venter også i spenning på mediestøtteutvalget sin uttalelse. I 2005 snakket Høyre høyt om å avskaffe kringkastingsavgiften og legge NRK inn som fast post på statsbudsjettet under direkte bevilgning. Og så kom det utredninger som viste at dette kan true NRK sin posisjon som sin frie presse, eller pressens uavhengighet i NRK. Fordi de må slåss mot helsekroner, mot andre kroner, og at å være kritisk til regjeringen kan jo da føre til mindre bevilgninger. Har Høyre skrinlagt planene sine, disse planene som følge av utredningen, og er de nå for kringkastingsavgift, eller er de enige med sine venner i FrP og vil privatisere NRK? Representanten Thommessen. Høyre har et landsmøtevedtak på at NRK bør overføres til statsbudsjettet. Og det er den store forskjellen på FrP og oss. FrP vil jo privatisere NRK. Det har ikke Høyre noen planer om. Høyre ønsker en sterk allmennkringkaster, og vi tror at allmennkringkasteren i årene som kommer til å få nye oppgaver også, altså enda sterkere kulturpolitiske oppgaver enn det vi kanskje har sett så langt. Så Høyre ser for seg at en god og rik fremtid for NRK. Men vi mener altså at det er naturlig å finansiere NRK direkte over statsbudsjettet. Og det er jo også slik at vi bestemmer jo lisensen, så det er jo ikke sånn at vi ikke har hånda på rattet i forhold til hva NRK får. Og da er jo kanskje heller ikke forskjellen så veldig stor på om de får det på den ene eller andre måten. Vår måte er i alle fall billigere og enklere.